Borg. 6. Viranas Dream, Thomas Urberg. 7. Diablo Vabene, Alexander Heisolt. 8. Mackill, Øystein Tjomsland. 9. Lancaster Fawn, Vidar Hop. Og 10. Moondreamer, Åsbjørn Tengsareid. Og vi har ca. 100 meter til start. Ulf Thoresens minneløp 2080 gang 1 Lord Kapar. Han holder teten så enkelt som bare det. To Nero Shadow på utsiden utenfra. 7 Diablo Vabene. To Nero Shadow ned i ryggen på nummer 1 Lord Kapar. 7 Diablo Vabene opp på siden med som fjerde nummer 3 Lark Kronos. Da blir det lederrygg. 7 Diablo Vabene. To Nero Shadow er på tredje. Nummer 3 Lark Kronos på fjerde med som femte hest nummer 9 Lancaster Fawn. Galoppert har 6, har 4 Revenue Junior gjort. 500 meter, 1 Lord Kapar, 1-12, bittelitt i underkant. 7 Diablo Vabene i ryggen, nummer 2 Nero Shadow er på tredje. Med på fjerde, 3 Lord Kronos som går ut et spor, fjerde innvendig da på nummer 9 Lancaster Fawn. Med som sjette Stian utvendig nå, nummer 5 Beverage GT. I ryggen på den 8 Mackill, deretter 10 Moondreamer, så nummer 6 Virana Scream. Det er lengder tilbake til 4 Revenue Junior. Her kommer han, Lord Kapar, kommer med 1200 meter igjen til mål på vei opp til første 1000 meter. 14 seire i karrieren, så langt har hesten som Ørjan Kielstrøm kusker. 15,5 første 1000 er farten. En runde igjen til mål i løpet til minne om trollmannen med tømmene. Det er en Lord Kapar som straks får besøk av 6 Virana Stream. Den er på vei via tredje sporet. 3 Lark Kronos holder han ute. I lederyggen nummer 7 Diablo Vabene med som tredje på innerspor. 2 Nero Shadow. Ut på den siste bortre langsiden så er det Ørjan Kielstrøm, gubben i lådan, som styrer alt med den store favoritten, en Lord Kapar. 3 Lark Kronos, halvt på utsiden, 7 Diablo Vabene fortsatt i lederyggen. Via sporene der sliter de alle som en. Da setter han ordentlig fart inn i den siste svingen. Vi kjører 15,500 meter. 3 Lark Kronos har lengden frem i annet spor, 7 Diablo Vabene på tredje. Nummer 2 Nero Shadow er deretter på fjerde, men det er en Lord Kapar som åpner opp en lengde eller to tilbake til konkurrentene. Ta imot dem, publikum. Her kommer hestene inn på oppløp. Det er favoritten, den store. En Lord Kapar er i ferd med å distansere konkurrentene. Han har 20 meter nå tilbake til konkurrentene. Nummer 1, Lord Kapar. Det er Sven E. Andersson som eier og trener. Det er Ørjan Kielstrøm som kusker inn til seier i Ulf Thoresens minneløp. 2008, Tony Rochadov er doer.